Der er det mye ild. For så vidt her også. Er jo en sånn. Det er nesten sånn at de... Sang! Tenkte å si, det er nesten sånn at de visste at det... Kan... Ok, så det her er som en sånn storage. Vi kan ikke putte den i inventoret vårt, liksom. Ja, ok. Men det er likevel godkjent for... Vi har... Vet? Eller kan... Vi kan for så vidt droppe alt det titaniumen. Kan vi ikke da? Vi trenger egentlig ikke noe titanium. Vi kan åpne dem opp. Og legge ting i dem. Men jeg tror ikke det er noe mye vitt. Ok. Så hvis vi har plass til dem. Vent da. Den kan vi putte der. Den kan vi putte der. Den tror jeg ikke vi trenger akkurat nå. Den glemte jeg å bruke. Så jeg vet ikke hvor smart det var, men sånn. Vi kan ikke plukke dem opp hvis det er ting i dem. Søren. Jeg tenkte liksom at det... Ja, ok. Men vi har med oss en sånn bag. Fordi at de så faktisk ganske kul ut. Her er en kode. Her er cabin 1. Skal vi se. Den var på... Codes and clues. Var det ikke det? Sweet offer. 1869. 1869. Hallo. Han har dobbelt seng. Vent, skal vi plukke opp den først? Jeg tror ikke senga forsvinner, men... Hoho! Jeg fant en caps. My god. Han var søt. Det sto comforting, men egentlig var han ganske creepy da. Wallshelves. Kult. Kult, kult, kult. De likte jeg. Vi har dem. Ok, så det er en del loot her. Den kunne ikke scan. Her er det både strøm og ild. Ja, det gikk rett. Her er Captain's Quarter. Her er cabin 2. Den kan vi ikke åpne. Har vi koden til kapteinen? Der. 2679. 2679. Han har en plakat. Vi må plukke den med oss. Og inventoret vårt er fullt igjen. Jeg nekter å droppe den der da, den var kul. Det er egentlig mat vi trenger mest da, men... Sånn. Han har en mini Aurora. Neptune Escape Rocket? What? Ok, greit. Vi har også for så vidt to lampe. Så vi kan gjerne ta alt på en droppe inn. Det føles litt feil, men... Klarte jeg å kaste meg selv mot veggen? Var det det som skadet meg?
Jeg vet ikke. Men den vet noe jeg trengte da. Tydeligvis. Ok, så da har vi vært den her veien. Og sjekket alle rommene her. Vi vet også at det er mat. Borti her en eller annen plass. Der er det enda en plakat jeg har lyst på. Enda med mat. Den var kul. La oss se på den her. Først og fremst den her. This blueprint set was developed at Altera headquarters. Specifically, tenkte jeg å si. Spesielt. Ja. To get you off, det er vel denne planeten. I'm back to the nearest face gate. Ok. On board, AI will not launch if local threats are detected. Det kommer til å bli et problem. Det kommer til å være noen monster rundt oss, tror dere ikke det? The use of alien materials to power the craft may increase its range in unpredictable ways. Ok. Så vi kan bruke dere grønne tingene, tror jeg. Men det kan være skummelt. Skal vi se Altera HQ. Last recorded transmission. Average long range transmission delay, 8 hours. Opening last recorded transmissions. This is an emergency distress call. Aurora is on collision course with planet 4546B. Sending all available environmental data, please respond with rescue solution out. This is Altera HQ. Attached to this message, you should find the blueprints for an escape ship that we calculate will be capable of breaking orbit and getting you back to the nearest phase gate. Now, it's designed to use materials you can find in situ, but it's gonna need one hell of a power source. Now, we'll be sure to... Aurora long-range communications, really, offline. Okay, skal vi se, den hadde vi vel også. Relationship contract legal recording. Listen, I know I don't have the right to make demands of you, but I need you to understand that I want to change our arrangement. I hear what you're saying, and I will try to respect it. How would you like to change it? I would like to reduce our contact hours. How much further can we do that? To zero. You're dumping me. I'm changing the terms of our relationship. How is it still a relationship if we don't see each other? It's a relationship of a kind. You have so many expectations. I feel you just want to spend more time with that dumb guy in his dumb robot suit. That's not a feeling. It's a judgment. And I feel hostility in what you're saying. Perhaps your jealousy is a sign that you need to take another look at your business model. Why can't you just be happy for me? I am happy for you. And I'm happy for all the guys in the prawn bay. I'm just not happy for me. This is why I want to change our arrangement. Aha. Koselig. Jeg tror det var den her vi åpnet. Responsible autonomous relationship? Ok. Greit. Jeg tror ikke den var sånn veldig interessant. Men vi har fått oss senger da. Jeg skulle også fikse inventoret mitt. Da kan vi plukke opp den. Thank you. Hva som er her? Enda med mat. Her er enda en bag. Enda et batteri. Jeg tror... Vi har faktisk et tomt batteri. Jeg går ut ifra at de der kanskje er tom. Åh! Okay. Ja, det er den som er her. Charity is an archaic concept which the realism of today's Altarians has rendered obsolete. Okay.
Nei, de hørtes jo ikke helt ut som normale folk, de som vi har hørt snakke og sånn. I alle fall litt de to siste. Eller i alle fall litt en av de to. Hun som slo opp med henne andre. Så det handler om en training academy. De er ikke en charity. Og så videre og videre. Ja. Var den veien jeg skulle gå? Vi ser. Jeg har liksom ikke lyst til å gå for nært i ilden heller. Sånn. Tror alt det her bort. Cabin 5, vi kan rydde opp ut for den. Her noe papir. Synd vi ikke kan zoome inn på dem og lese hva som står. Enda en plakat, ja. Sånn. Da har vi en ekstra plakat. Vet ikke hvor mye mer det er å finne her nå, egentlig. Vel, vi må finne veien ut herifra. Der. Det har begynt å brenne her igjen. Var vi dårlig til å slokke den, eller begynte det å brenne, kanskje? Etter hvert, uansett. Sånn. Den posteren kan... vi kan plukke opp denne, vet dere. Det er greit. La oss... dropp to sånne. Jeg kan ikke scanne dem. Nei, ok. Det hadde vært veldig greit å kunne liksom... lage sånne der. Jeg tror kanskje den er verdt mer enn det healing-greien. Jeg håper i alle fall det. At vi ikke trenger det. Det er liksom en stor dør der. Jeg tenkte jeg skulle bare se på den. Men jeg tror ikke vi kan åpne den. Nei. Ting reste. Der oppe tror ikke at vi kan komme oss. Nå er vel egentlig spørsmålet hvor i alle dager kom vi fra her? Jeg tror vi kom derifra. Om jeg husker rett. Jo da, det er et høl. Eller er det et høl her? Ok. Vet ikke, kanskje er det andre ting liksom å undersøke her og sånn, men... jeg tror egentlig ikke det. Vi ser, her har vi vært. Her er vel en dør vi ikke åpnet. La oss... søren, hvor er nærmeste luft han? Ok. Nei, der. Skal vi se... for her. Lab access, kan det være det? 6483. 6483. Jeg er flink. Jeg hører også at mine kjære naboer har begynt å bank. Så det er jo veldig fint. Var det ikke her vi var i sted? Jo, det var det.
Det var et mikroskop her da. Og litt sånn jeg hadde veldig lyst på. Vi kan trekke en flaske av vatten. Søren, de tar større plass. Å nei! Her er det også en sånn blå ting. La oss se. What can we learn from the hive mind of Strider 6? Jeg vet ikke. Vi kan lese på det når vi ikke er en plass hvor alt rester. Jeg klarer ikke helt å bestemme meg. Vi trenger bare å droppe to ting, så vi kan droppe den og den. Og så tar vi den, for den ser kulest ut. Og det er som, ja, vi kan droppe fire batteri, men vi trenger dem. Vi kan heller huske at denne plassen eksisterer. Spørsmålet nå er, er det her veien ut? Jeg tror ikke det. Nope. Hvor er utgangen han, tror jeg? Og hva er det her, egentlig? Vi kom nok her oppe ifra, gjorde vi det? Jo, kanskje. Ok. Eller jeg tror... Ok, jeg var litt bugget ut der. Hva i alle dager? Vel. Spørsmålet nå er om jeg kan komme ut herifra. For jeg er ganske sikker på at jeg er bugget fast. Ok. Kan jeg hoppe meg igjennom her på noe vis? Søren. Jeg kommer ikke lenger ned her. Så, ja. Ja. Hva i alle dager? Hvordan skal jeg liksom komme meg ut av det her? For jeg kommer opp hit. Men jeg mistenker at det er liksom skjulte vegger. Overalt. Her kanskje? Kan jeg... Nei. Ok. Jeg bugget meg hit i stedet. Nei, jeg er enda... Jeg er på utsida. Og jeg kommer ikke ut her. Hva jeg skal gjøre nå da, liksom?
det funka! Ok, jeg er... Greit, jeg er inn i der jeg skal være igjen. Så det er jo greit. Så nå er jeg her. Men om jeg husker rett, så kommer jeg jo herifra. Det er ikke noen døre her, liksom, så vi må lenger ned. Så her husker jeg hva. Så her er det hølet vi ordnet. Den døra der var lost. Der opp! Her. Vi er... ja. Oi, oi, oi. Så, som det restet. Jeg liker ikke den... det der. Det er sikkert bare... Den musikken der friket meg så ut. Ærlig talt. Det går bra. Jeg skal bare til sidemåten. Og så skal jeg hjem. Det går bra. Det går så bra at... Det er ikke noen monster etter meg, jeg lover. Vi kan til og med fære litt denne veien først. Oh! Vel. Vi har tydeligvis funnet denne her. Ok. Greit. Det lønner seg å være tøff. Og jeg synes ærlig talt det var veldig tøft der. Men, da har vi fått noen oppgraderinger til ting. Jeg tror den, det vi fant til Simot, det var vel dybde oppdatering. Så vi kan gå enda djupere ned. Kanskje muligens. Jeg har en nabo som tror banker rett i taket sett, eller noe. Nei, gulvet sett. Bank, bank til dere. Oi, sorry fesken. Det vraket her da. Det dør. Tror ikke vi kan gjøre noe med den. Det er jo kjedelig. Skal vi se. Jeg har jo egentlig ikke plass til noe mer loot uansett. Her er det en dør. Åja, vi kan bare åpne den. Det var jo fint. Sånn vi kan reparere den, så blir det litt enklere å komme seg ut. Vet ikke. Hvorfor bruker vi egentlig energi på... Åja! Åja, vel, de her har vi jo fra før av. Men vi kan egentlig bare ta den.
har jeg visst at jeg kunne åpne opp døra her, så... Ja. Det kunne ha vært veldig greit. Her kan vi jo access upgrade. Skal vi se... Cyclops og... Depth module. Nå kan vi fære ned til 300 meter. Det er jo veldig greit. Ok, så nå har vi litt mer lagringsplass i den, om jeg har skjønt det rett. Men vi har funnet masse andre kule greier, som jeg synes i alle fall skal plassere noe til. For vi har en bamse og litt sånn. Og vi har mini-Aurora. Oi. Jeg skulle... Dette var ikke noe irriterende. Ja, bra nok. Sånn. Den var søt da. Og så har vi den her. Sånn. Det er en liten drage. Ok, han var faktisk ganske søt. Jeg vet jeg sa han var creepy, men... egentlig var han ikke det, ærlig talt. Sånn. Vi har funnet oss en caps. Og vi har 48 plakater, men vi har også den. Jeg vet ikke helt hvor vi skal ha den her. For den var veldig søt, liksom. Vi kan jo bare ha den stående her, sånn. Litt sånn random. Vi kan plukke den opp, eller vi kan... putte ting i den. Vi har også et mikroskop. Og den kan vi bare sette. Jeg tror stolen vår er litt i vei også. Jeg setter fast nå. La oss sette oss, og så reiser vi oss opp, for da kommer oss løs. For jeg vil ha den cirka mett på. Sånn. Så litt malplassert ut alt skrot og mett, men det går fint. Vi har enda en Keep Calm poster. Skal vi ha den... Her skal vi jo ha flere menn. Sånn. Så har vi den. Kan vi henge her. Sånn. Det var litt pikselert, dere plakatene våre, men... Det går bra. Vi har ikke så mye pynt å liksom... henge opp, så... Vi kan ikke være så alt for kravstor. Aurora. Sånn, det var koselig da. Herlighet, nå begynner det her å føles som et heim, liksom. Så har vi oppgraderingene. Jeg lurer på om vi bare skal putte oppgraderingene her. I alle fall dem vi ikke får brukt enda. Jeg tror det kan være greit, egentlig. Jeg tror også, for å kunne ordne en vei ifra den her, så må vi kanskje fjerne en trashcan. Det var en scanner. Skal vi se... La vi ifra oss den habitat-bilderen, ja.
Ska vi se, där var den. Jag trycker den vart med. Där, det bara är som jag blir. Må jag dra den över sån först kanske? Ah, okej, okay, den... Den var bäst där jag ville ha den. Jag gick och ut för jag skulle... Jag lurer på om jag är lite blond till tider. Jag tar fjärna den här, för hoppentligvis är den där långt nog unna. Du ska inte längre på mycket titanium man tränger och sånt. För jag har inte lagat något där. Man skulle ju tro att det gick rätt. Okej. Jag tryckte fel. Sånt. Där! Perfekt! Oh. Yes! Det liker jeg. Då kan vi, vet ikke, skal vi kunne ordne et vindu der sånn? For at her er vi, vel hvis vi skal bygge noe den veien da. Jeg vet ikke, jeg tror ikke det er nødvendig egentlig, for her inne har vi jo litt vindu og sånn. Og det går egentlig fint, altså vi har ærlig talt ikke så alt for god utsikt her, så jeg tror det går bra. Og da har vi også plass til litt flere skap, denne veien. Pluss vi har store skap, noe som er veldig bra. Kan jeg ta oss en potet? Sånn. Jeg vet ikke, jeg føler jeg har gjort ganske mye nå, så jeg tror jeg kanskje skal avslutte her. Vi kan også i neste episode ordne en prawnsuit, tror jeg. Vi kan kanskje ikke gjøre det herifra. Vi må gjøre det fra den der oppe. Hva mer kan vi gjøre? Nå kan båten vår gå... 300 meter. Så kanskje vi kan fære til den der etter hvert. Muligens. Har jeg egentlig ikke lyst for hva helt er det. Men jeg bør. Vent, jeg skulle sjekke radioen. Ja, ok. Den blinker ikke. Det er greit. For jeg tenkte, nå har vi vært i Aurora og gjort ting, så da tenkte jeg, ja, kanskje det, den radioen vil la oss noe, men tydeligvis ikke. Det la jeg også merke til nå at når vi er inne her, så kan vi faktisk ikke bare kaste ting på gulvet. Ja, da har vi lært noe nytt. Men ja, jeg avslutter her, og så får dere ha takk for at dere så på. Og en fortsatt fin dag. Ha det bra!